Det her er NGIs nye båt for feltundersøkelser. Det er en polsk produsert aluminiumsbåt med katamaranskrog. Den har to Suzuki påhengsmotorer på 115 hestekrefter. 6,9 meter lang, det vil si 23 fot. 3 ganger 2 meter arbeidsdekk. Vi har en elektrisk kran som løfter 500 kilo på innerste arm, 200 kilo på ytterste arm. Vi har en elektrisk kraftblokk for å heise inn og ut utstyr. Det er en hydraulisk bauport som jeg står på nå, som er veldig kjekk å bruke når du skal legge til uten å bruke tau. Du kan bare vippe ned på en holm eller fjell eller en brygge, sånn som det her. Og da heiser du hele båten, da ligger den stødig på porten. Med denne båten her kan vi ta sedimentsprøver. Her har vi en grabb som vi senker ned på sjøbunnen og kan ta. Vi har ulike størrelser, så vi kan ta ulike størrelser med sedimentsprøver. Vi har en kran som vi kan heise de største grabbene ned på sjøbunnen, for de er ganske tunge. Vi har ulike målere. Inni her så har vi en turbiditetssensor som vi kan bruke hvis det gjør tiltak i forurenset sjøbunn. Så har vi her en undervannsdrone, så vi kan se på sjøbunnen. Vi kan også ta vannprøver med en vannprøvetaker i ulike dybder. Ja, det er vel det vi har på båten nå, så kan vi jo gjøre det meste.